Ich hab nicht geatmet. Ja, vi tar för en sprit. Nej. Är det din tur? Vill du spela? Okej, nu måste jag hålla. Vad räcker det här? Två flaskor! Är det inte bra? Ja. Låt dem gå av! Jag ska slå den lilla räckan. Kom igen! Alla våra kukor med alla lagnar hela natten. Bra. Detta må vi klippa. Det här kan jag slå. Det här kan jag slå. Bam, bop, bada bop, boom, pow. Ole, du må ikke klippe noe. Du må klippe noen ting. Ole! Ikke klipp alt, men du kan klippe med gjesten hvis jeg skiver. Nei, du suger jævlig rød! Ikke stopp. Ja, ja. Nei! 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 Nei!
Nei, jeg tar og finner unga. Det skal du. Yes. Takk. Okay, du må huske å finne ut. Ja, så mye. Et stort besøk fra... Oi, hva er den her? Du har tusen av hendene! Du har vel fått litt et nytt... Ok, er det 1, 2, 3? Yes, vi har ikke tiss. Du tar så gammel. Nei, det gammel alle. Det lukter tiss. Det var nett. Nå visste jeg hvis jeg hadde tatt under her. Jeg tror jeg hadde tatt under her. I'm in the ghetto. Jeg etter den, ikke sant, Erik? Ja. Kan du overfylle meg nå, Ole? Ja. I'm in the ghetto, Erik. Kan du si I'm in the ghetto? Ja, hvem er det som vinner egentlig? Dere gikk jo bare på meg! Fuck dere! Fuck dere brenner på veien igjen! Ikke vent, ikke vent! CJ! Faen! Jeg tror jeg er leier her. I'm in the ghetto. I'm in the ghetto. Yes, bro. Slik snakk, slik snakk. Den gikk, den gikk. Ja, det var han. Det er jeg som skal. Den gikk. Ikke bann, det blir demonetized. Du kan filme. Jeg når Ole blir demonetized, da går det ikke på denne bordet. Nei, det er meg etter denne. Her vil Lukas på høyre side. Jeg kan bare si. Yes! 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 Jeg kommer nå. Skal jeg spille? Det er noen andre holder. Det er bare for mye. Er det der folk har smurt flere noe i hus? Filmer, sier han. Oi, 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 oi! Sjekk inn. Det er
keep you alive. I'm in the ghetto. Stop! Stop! Jag flyger på ett kvart! Och så gick det svårt den. Ser du en backpoint?